Oktober 2019 har NRK avdekket et farlig nettverk som media har beskrevet som en selvmordsnettverk. Dette skjer på Instagram, der spesielt unge jenter legger ut innhold om selvskading og selvmordstanker. Jeg heter Maja, og ved siden av meg har jeg min gode kompanje, Sara Elise. Velkommen, velkommen. Her i rommet har vi da altså to personer som står bak Sykt ærlig. Velkommen Ingebjørn Blindheim og Caroline Rørtveit Torbjørnsen. Tusen takk. På nettet fant vi en omtalelse at du, Ingebjørg, ser på deg selv som en slags livvakt for disse jentene. Hvordan og når tok du på deg jobben for dette? Jeg på en måte fikk litt det ansvaret uten at jeg trengte å ta det på meg. Så det var egentlig bare at jeg så at folk lå ut, at de skulle ta sitt eget liv, og så så jeg at ikke det var så mange som gjorde noe med det alltid. Og da begynte jeg å gjøre det, og så fant folk ut at jeg begynte å gjøre det, og da begynte de å ta kontakt med meg da, hvis de hadde sånne tanker. Sånn at jeg måtte ringe til hjelp og tok den rollen. Hvordan avgjør du innleggene? Er det visse setninger, emojis eller bilder som kommer fram? Og din første tanke er, nå må jeg ringe politiet. Er det visse kriterier? Jeg er jo ikke fagperson, så jeg kan ikke evaluere om det er reelle selvmordsfare eller hva det er. Men hvis folk skriver sånn, har det veldig vanskelig i dag og sånn, så prøver jeg på en måte å snakke med dem. Eller hvis jeg tror at jeg kan klare å snakke dem ut av det, så prøver jeg på det. Eller oppfordrer dem til å søke hjelp et annet sted. Men hvis de for eksempel har lagt ut sånn konkret at nå skal jeg ta mitt eget liv, eller nå er jeg der og der og skal gjøre det og det, da prøver jeg å få noen andre til å snakke med den personen mens jeg ringer politi. Eller prøver å gjøre begge deler samtidig, da. Synes du NRK har gjort jobben sin med å avdekke det? Ja, jeg synes de har gjort en veldig bra jobb med å avdekke det. Skulle kommet ut enda mer om hvorfor folk søker til disse nettverkene, men det har kommet ut av NRK i etterkant, så jeg synes det har blitt gjort på en veldig bra måte. Mm. Og hva synes du egentlig om sånn helsevesens innsats, eller begge dere to, og liksom deltakelse av de? Jeg synes jo at det som burde komme frem enda mer, det er jo det at det er en grunn til at folk søker til disse nettverkene, og det er det at helsevesenet vårt er ikke bra nok. Mm-hmm. Og de må ta mer ansvar, og det er ikke nok behandlere. Antall døgnplasser er halvert, og bare siden Bent Høie tok over som helseminister, så er det faktisk 3 færre plasser, ikke flere, som han har sagt. Mm-hmm. Så det er veldig mye som må gjøres, og vi er nødt til å snakke sammen om hva som må gjøres, sånn at det faktisk kan bli en endring. Mm. Det kan du si mer om, Caroline. Ja, jeg har ikke så mange tanker om det akkurat nå, men jeg tror det er veldig mye sannhet det Ingebjørg sier. Og det er jo en, som hun sier, det er en grunn for at folk går, eller oppsøker Instagram. De er jo rett og slett ikke trygge på voksenpersonene sine da, når de må ty til internett for å fortelle at de ikke har det bra. Mm. Så det er mye skole, for eksempel, kan legge inn tiltak allerede da, og få folk til å snakke mer om følelsene sine, og se etter varseltegn hos venner. Ja, for nå har vi sett at i Bergen så har vi fått en tilbud Ung Arena, og da har vi også sett på at det sto mye av tilbudene deres. Vi har sett også at det blant annet har besøkt dette senteret. Hva synes dere om tilbudene de tilrettelegger? Jeg synes det er helt fantastisk. Det er akkurat på en måte det ungdom trenger. Et sted de kan være, føle seg trygg, der det ikke er noen krav til dem. De kan komme sånn som de er, og bare henge eller lage mat, eller de kan prate med psykolog, eller folk som har egen erfaring. Da. Mm. Så det er et helt fantastisk tilbud, og jeg kan gå god for dem. Kjenner de ikke så godt, men jeg har vært innom, og ja, de er veldig hyggelige og gode mennesker, rett og slett. Og det er godt å vite at vi har et sånt tilbud i Bergen. Mm. Og at flere må få vite om dette, sånn at vi kan skape mindre. Ja, og så går vi over til neste spørsmål, neste tema. Ja, dere har jo i foredraget der, så har dere sagt at dere vil spre litt håp på deres sykt ærlige kontoer. Men dere har jo ingen generell psykologiutdanning. Kan det være tilfeller der dere ikke har gitt råd, der dere ikke har den rette kunnskapen til dette, eller? Vi prøver å ikke nødvendigvis gi konkrete råd til enkeltpersoner, men vi sier hva som funket for oss. Mm. For eksempel hvis vi har problemer med å være ærlig med psykologene våre, så fortalte vi sånn, ja, jeg skrev et brev til psykologen, eller jeg spilte en sang om hvordan jeg hadde det. Yeah. Og det funket for oss. Så vi er på en måte, vi er veldig bevisst på å si at vi ikke er på en måte rådgiver, vi er ikke en chattetjeneste, men vi er
en tjeneste der vi bruker vår erfaring til å på en måte bryte tabu og fortelle det, som sagt, hvordan vi har fått det bedre, og hvordan vi håndterer ting i hverdagen. Og så er vi forsiktige på å gå liksom, på å gi enkelt råd, men at vi... Ja, så der jeg ikke sier sånn konkrete, bare liksom, vær som en hjelpende venninne. Ja, sier hva som fungerte for oss. Mm. Ja, det er nettopp det. Så rett og slett er erfaringene og det som funket. Mm. Ja. Mm. Vi har jo opplevd at det ofte... At folk ofte trenger noen som har vært der til å liksom godkjenne om det de på en måte sier er, høres riktig ut, eller om vil psykologen min bli sint når jeg sier dette, så kan jo vi på en måte fortelle at det kommer nok ikke til å skje, og liksom støtte dem på at dette er riktig avgjørelse da. Så det er veldig mange sånne samtaler vi har. Så. Og så kan vi råde, for eksempel hvis de kommer til oss med mørke tanker, så gir vi råd om å ta kontakt med legevakten, eller hvor de kan søke hjelp. At det er på en måte mer sånne råd da, enn ikke sånn... Så dere snakker mer om sånn tilbudene, liksom? Ja, hvor man kan få hjelp. Og, fordi vi er veldig bevisst på å si det at vi er ikke fagpersoner, vi kan ikke behandle, vi er ikke erstatning for behandling, ingenting sånt. Vi er bare mennesker som har slitt og sliter selv, og det eneste vi kan si noe om er hvordan det var for oss. Og disse plattformene følger jo en del jenter, men media har jo glemt litt guttene og i det sårbare temaet. Men hva med disse guttene? Altså, de sliter jo på samme måte med psykisk helse. Mm. Hvordan vil dere appellere til de? Altså, vi føler jo at det er vanskelig å nå. Men jeg tenker jo også at mange er nok der og følger med i det skjulte. Og så har på en måte gutter av og til et eget språk for å snakke sammen. Som lærer så har jeg hatt ganske mange samtaler med små barn, gutter, om følelser. Og jeg tror liksom hele samfunnet glemmer å gi gutter anerkjennelse for at når de snakker om at de blir sur for det at de gamer, så er det fortsatt en følelse. Og når de snakker om at jeg klikket på denne dusten i går fordi at han slo lillebroren min, så må ikke vi kjefte på dem og si «Oi, det var dumt at du ble sur for det». Vi må anerkjenne de følelsene, fordi at det er en realitet at gutter tar oftest til livet sitt. Og det er fordi at de ikke blir hørt på de følelsene de har, og det må vi bli flinkere til. Synes du da at vi bør kanskje få en del personer som er sånn som dere, men for gutter generelt? Jeg tror at vi kan være det for gutter også, på en måte. At vi, det er ikke sånn at vi ikke kan snakke med dem, ikke noe av dem. Det er bare at det er vanskelig for oss å finne dem. De må finne oss, rett og slett. Og så er det, vi har hatt en del faste vlogger som har vært menn og gutter, men det er veldig vanskelig å finne gutter og menn som har lyst til å snakke om dette offentlig, fordi at det er mer tabu for menn enn det er for kvinner. Så derfor så er det bare, hvis det er noen gutter som hører på her nå som er over 18, så er det bare å sende melding til oss. For vi trenger veldig sårt menn og gutter som tør å snakke om det som gjør vondt da. Ja, jeg tror at dette temaet er spesielt viktig for denne skolen. Sånn som vi har helsesøstre, men de er litt opptatt. Og stort sett så er det veldig vanskelig å komme seg inn der da. Og da er det jo fint å ha noen å snakke med, som man vet man kan gå til. Men det er jo derfor man skal spre litt mer rekkevidde til at dette finnes. Ja, dere finnes, og andre typer medier finnes, og at det finnes hjelp. Men så har vi også et annet spørsmål til dere. Ja, men hva med alle de som får sekser i fag og vil prestere i alle fag på skolen? De velger jo på en måte dette presset og vil fortsette med å liksom, prestere. Er det mot budskapet dere sprer eller øker dette presset på andre? Nei, det vil jeg ikke si. Nei. Jeg tenker at folk er forskjellige, og at noen har... setter seg høye mål og jobber for noe av de, det er helt fantastisk. Og det er ikke det at elever i seg selv er med på å på en måte lage dårlig stemning. Her er det snakk om hva vi velger å publisere på internett, hvilken saker vi velger å ta frem og hvilke vi lar være å ta frem. At media bør tenke seg godt om før de bare viser den gode siden og ikke tar med den dårlige i gåsetegn. Gåsetegn? Ja. fordi at her vi må vise, sånn som Ingeborg sa på presentasjonen, at vi må vise nyansene, sånn at de som ikke er der føler at de er ok også. Det er god nok. Ja. Jeg bare så denne innlegget i fjor, og jeg leste den selv, og gikk det i første klasse, og syntes den var veldig, veldig viktig og at den kom ut, på grunn av altså, media glemmer dette her med at det er ikke bare generasjonsprestasjon, men det også finnes folk som dette av å ikke klare å prestere. Mm. Ja,
Det er akkurat det jeg sa. Ingebjørg fikk ikke 6 i alle fag. Og hvordan fikk du noen tilbakemeldinger på denne her? Altså, det gikk jo litt over all forventning. Jeg skrev dette her litt sånn irritert dagen etter, eller på natten faktisk, etter jeg hadde vært på avslutningen og sett disse artiklene. Og så tenkte jeg på, herregud, tenk på alle de som sitter der og føler seg sånn som jeg gjør akkurat nå. Yeah. Og så får de dette her i trynet på at ikke de er gode nok. Selv om det er jo ikke det som er ment med en sånn artikkel, det er jo bare man roser de også. Men det var kun sånne artikler. Og da tenkte jeg, da får jeg ta en for laget, og så får jeg skrive på en måte at sånn var det for meg, jeg fikk ikke studieplass, alt dette her. Så ja, så det ble ganske mange delinger og journalister som ringte etterpå. Og det har du ikke forventet i det hele tatt. Men det var jo veldig kjekt da, at det nådde ut, at folk syntes det var viktig. At det virker som de fleste skjønte hva mitt poeng var. Og det var det at man var god nok, selv om man fikk 6-er og var Norgesmester, eller om man ikke klarer det, så er man god nok uansett. Synes dere det er riktig å kalle oss for generasjonsprestasjon? Eller er det helt feil at unge, som voksne kaller oss for at vi generasjonsprestasjon? Ja, jeg er litt negativ til den omtalen, rett og slett. Jeg synes det legger et unødvendig press på det som allerede er et press. Og jeg tror ikke ungdommer i dag tenker på seg selv som generasjonsprestasjon. Jeg tror de prøver å leve opp til det fordi at det har blitt gitt i det navnet. Da. Yeah. Så nei. Ja, det var alt vi ville spørre dere. Tusen takk for at dere kom. Kjempefint foredrag. Ja, kjempefint foredrag som vi fikk heldigvis høre på. Og så håper vi at flere når ut dere, og hvis de trenger det. Tusen takk. Tusen takk.